We will now perform a safety demonstration. Please remove your headset and pay close attention. The demonstration will only be given during the Norwegian announcement. Sikkerhetsbeltet festes, strammes og åpnes sånn. Vesten blåses opp ved å dra I de røde håndtakene. Bruk munnstykker om vesten trenger mer eller mindre luft. Lampa blir automatisk tent I vatten når sikringen til batteriet fjernet. Vesten skal ikke blåses opp før det flater flyet gjennom nødutgangene. Besetninger har røde vest. Before takeoff, we would like to focus on safety. Please pay close attention. Electronic devices may be used as long as flight mode is activated. Large electronic devices must be switched off and placed in your hand luggage during takeoff and landing. There is a life vest in a bag under your seat. The emergency exits in the middle and forward part of the cabin are all marked with exit signs. The way to these exits will be shown by lights along the floor.
Velkommen til Oslo Lufthavn. Vær vennlig å bli sittende fastspent og holde midtgang og nødutgangene fri fra håndbagasje. Inntil skiltet med festsikkerhetsbeltet blitt slått av og flyet har parkert. Ved åpning av bagasjehyllen bør du være forsiktig slik at ingenting faller ut. Vi takker så mye for denne gang og ønsker dere velkommen tilbake til Widerøe ved en senere anledning. For egen sikkerhet bør dere gå godt utenom ving og propellområdet. Vi ønsker dere fortsatt en riktig fin kveld og en riktig god natt. Takk for nå og ha det godt. Welcome to Oslo Airport. Please remain seated and keep the aisle and exit clear of all hand luggage until the fasten safety belt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments to prevent anything from falling out. We would like to thank you for flying Widerøe and hope to welcome you back again soon.